Så her ser du tydelig et vevlodd, og så det en som har brukt som en støpeform til et kors. Og det et uhyre sjeldent funn i en hedensgrav fra vikingtiden. Et uvanlig tegn på tidlig kristning som kan få innverknad på hvordan historien vår blir skreven. Det jo ingen tvil om at det her funnet kommer til å det kommer til å bli brukt i argumentasjonen for eller i diskusjon rundt tidlig kristning av Norge, da, sant? At det finnes akkurat her i Vik er jo spesielt da. Arkeologene fant krossen i en heidens grav og mener han ble brukt til å støype kristne symbol. Det vekker oppsikt blant ekspertene. Jeg synes det veldig interessant. Det veldig spennende at vi faktisk har funnet et kristent symbol i en det som etter alt å dømme har vært et hedensk gravanlegg. Det forteller at man levde med to religioner side om side. Hvis det er et kors, og det er brukt som en støpeform til å lage kors, så er det et kjempeviktig funn. Tegnene på kristen tro i Vik er mange og storslåtte. Fjorden og rike jordbruksområder lokker kristendommen tidlig til Sognebygda. Der kanskje, skal vi se. De dokumenterer funn som kan være fra før år 900. Det kaster nytt lys over hvor tidlig kristninga av Norge skjedde. Funnet forteller jo at kanskje kristendommen ble etablert her litt tidligere enn vi har trodd. Og i og med at det er en smelteform, på en måte, så vet vi at det blir produsert kristne symboler på et ganske tidlig tidspunkt. Så det blir et viktig nasjonalt funn.